Hei alle sammen. I dag skal vi male et snøfnugg. Og da jobber vi med noe som heter speilsymmetri. Hvis videoen går litt for fort, så har dere lov til å trykke på pause. Og slik kan man jobbe steg for steg. Så ses vi i neste video. Ha det bra!